Joho! Jiha! Og velkommen til 18. desember! I dag er det en ny luke. Vi har nytt godt tilbud. Vi har ny giveaway. Men før vi begynner med det, så vil jeg gjerne gi dere svaret på gårsdagens spørsmål. Og det var svaret til nummer 2. Dan Wessel 715. Eller 715, om du heller vil si det. Og nå begynner vi rett og slett på dagens tilbud. Det er denne VE Highcapper 5.1 TRX-modellen. Dødskule pistol, kommer med fiberoptiske sikter, råtøff design og i full metall. Den har en normalpris på 1690 kroner, og i dag får du den kun for kun 1090 kroner. Et kupp! Og nå vet jeg at mange har ventet på en ny giveaway. Og det vi gjør bort i dag er denne GF 460 rifla. Det er en komplett softgun rifla med batteri og lader inkludert i prisen. Minner litt om en HK416, kommer med masse rail så du kan feste på mye kult utstyr. Og for å vinne denne her så må du svare rett på et enkelt spørsmål. Vi har en returadresse så folk kan bruke hvis de har noe galt med våpen eller ønsker å bytte en større sikler. Og det jeg lurer på, hva er den returadressen? Er det alternativ 1, Sjøhaugen 59, 43, 35, Sandnes? Alternativ 2, Bedriftsveien 15, 43, 13, Sandnes? Eller alternativ nummer 3, Postbox 81, 40, 64, Stavanger? Det jeg er på utkikk etter er altså returadressen, ikke besøksadressen. Svarer du rett på det, så er du med i trekningen av denne flotte riflen. Men nå må jeg ta oss og øve litt mer på det helt nye fotballspillet vi har fått oss her. Så snakkes vi, så ses vi i morgen. Woohoo!